Hei, Bri, og velkommen til en ny serie i et nytt spill som heter Scrap Mechanic. Så, uten flere forstyrrelser, så er det en bild her. Den har jeg lagt til. Med et par mods. Eller egentlig bare en mod, da. Det er ikke så veldig komplisert å lage med sånn kjøring og sånt. Men uten flere forstyrrelser, la oss bare komme i gang med disse kreasjonene her. Der var det glitch. Skal vi se. Der ja. Inn her. Jeg har downloadet noen forskjøretøyer. Her er noe som skal være en transformer. Skal vi se hvordan kommer jeg meg inn. Oh. Nice. Oh. What? What? No. Nope. Can it drive? Let's see. Yeah, they can. Oh. It's very, very glitchy. Well. Han stok. Og vi har en annen her. Seriøst. Det er alt den gjør. Wait a sec. Skal vi se. Nå kan jeg også vise et øyeblikk. Nå skal jeg også vise hvordan du downloader andre kreasjoner. Så vi ser vel her. På Steam Workshop. Forresten, skriv i kommentarene hva jeg skal gjøre i Scrap Mechanic. Og forresten, les litt opp på det. Det er ganske kult. Det er et gøy spill. Let us see. See it. Ah, come on! Ugh, I need another mount for that. Motherfucker. Maybe this. Yeah, come on. Right, what about this? Altså, sorry folkens, dette ligger hele greia. Noen ganger så krasjer det hele greia.
Ikke dømme meg på lyden, det slår seg nesten av hver gang jeg ikke har hatt på så veldig mye. There you go. I've yet yet return. Små bike, no mods. Det er bra. Jeg er 38. Wow. Wow. Let's go into another world. It's called a slippery inventions. There you go. A scrap mechanic. Oh. So we... Like a big catapult. I already tested it. It kind of work. Oh. Oh god. Ah. Så det ingenting. Ingenting. Ah. Nei. Stop. Oh. This is so stable. I love it. Look at this. Whoa. Look at the turn. It turned so well. Look at the back. This back that's doing it. Let's see. Jeg har sett litt på YouTube om... But this other car. Ah, come on. Well, jeg tror dere likte meg som spiller litt Scorp Mechanic, og så ser dere hvordan det fungerer. Unnskyld for alle de krasjene, egentlig. There you go. I have returned to the reality. Så, ja. Det er også i dag jeg skal lage litt vlogg når jeg skal til vogna. Så ja.
Og dette her rommet vet vi større, eller... Og så fungerer det som office. Hatt det en god stund. Har en god kvalitet av utsikt. Dette er skole, og det er kirke, og det er jobb. Så ja, det var meg for denne gang. I en tommel opp og en finger, den serien som ser på i whatever jeg bygger. Ha det bra.